Gjøvik. Ligger i en liten avkrok på en av de minste planetene i solsystemet. Selv om du bor i de fjerneste utkantstrøk, er det lett å komme seg til Gjøvik, i hvert fall hvis du har tilgang til Telenors nye mobiltjeneste. Som du ser, er det både enkelt og trygt å komme seg til sentralen i Gjøvik. Nå gjenstår bare siste etappe frem til personen. Sykkel er et flott og miljøvennlig transportmiddel. Gjøvik er en by som er fullt av severdigheter. Så det er fort gjort å glemme tiden. Nei og nei. Da var vi jaggu fremme ved høyskolen, og en ny arbeidsdag kan begynne.